Da skal vi snakke litt om sitroner. Det min absolutt favorittråvare. Den helt fantastisk når det kommer til å fremheve andre smaker og få en riktig syrebalanse i en rett. Det som viktig å tenke på når man skal bruke en sitron, alltid å vaske den godt. Den kan ha litt sånn diverse belegg på seg i forhold til enten at den sprøyta eller at den rett og slett ikke helt ren. Så jeg pleier alltid å skylle den godt i kaldt vann. Når det kommer til sitron, så bruker jeg det i alt fra forretter til desserter til hovedretter eller i en drink for eksempel. Det finnes to vesentlige forskjeller. Det å bruke skallet eller å bruke saften. Når det kommer til skallet, så jeg fan av å bruke en sånn her microplane. Den kan rive skallet veldig fint. Det som viktig at man kun bruker det ytterste skallet som gult, og ikke går inn til det hvite. For det bittert og ikke så velsmakende. Det river man bare det ytterste laget, slik som det her. Så langt inn. Og da får man fram den friske oljen i sitrusskallet, og ikke den samme syren som i jusen inne i sitronen. Når det kommer til å bruke sitron på andre måter enn det mest klassiske, så jeg også veldig glad i å lage fermenterte sitroner. Det vil si at man legger dem på salt. Da igjen så vasker man sitronen, og så kutter man et snitt nesten helt igjennom. Så skal man legge den gnin inn med grovsalt, enten å vakuumere den eller på et norgesglass, og la den ligge opp til 3 måneder før den klar til bruk. Da får man en utrolig kompleks sitronsmak.